Hydro gjør en elbilinvestering. Jon Fredriksen henter penger til rigg. Og lavere enn ventede inflasjonstall fra USA fyrte av en rakett i markedet, men den gikk ikke langt. Velkommen til Børsmorgen på denne onsdag 14. desember, Federal Reserve Day. En riktig god onsdagsmorgen alle sammen, og velkommen til Børsmorgen her hos oss i Finansavisen. Jeg er Marius Thorsen, og med meg har jeg aksjekommentator Karl Johan Målnes. Vi skal straks snakke litt fly, og vi får med oss konsernsjef i Norsk Atlantic, Bjørn Tore Larsen. Men først må vi kaste oss over markedsreaksjonene på inflasjonstallene fra USA i går, altså som kommer altså et døgn før Federal Reserve kommer med sin rentebeslutning klokken 20 i kveld. Hovedindeksen fikk fart på seg her hjemme etter tallene som deiset inn i innboksene 14.30 i går. Vi endte opp 1,75%, og dermed mistet vi litt av det momentumet vi hadde da utover ettermiddagen. I dag venter DNB Markets at hovedindeksen vil åpne ned 0,2% fra start. Nordnes Roger Berntsen ligger inne med testimat på OBX-indeksen på en relativt flat start han også. Og som han skriver, investorene i Asia lot seg inspirere av det som skjedde på Wall Street tirsdag kveld. Nikkei-indeksen endte opp 0,7% i morges. Hang Seng-indeksen ser ut til å lande rundt 0,7% i pluss. Shanghai CSI 300-indeksen også så vidt da i pluss. Oljeprisen også litt grann oppover. Nå ligger den i spotmarkedet, i hvert fall hvis vi ser på nordsjøoljen, på $80.50. Vi endte da i går på over $80 for første gang siden 5. desember. Den amerikanske lettoljen tikker også opp samme prosent som nordsjøoljen, og den ligger nå da på 75,30. Som jeg var inne på, Northern Ocean, riggselskapet Jon Fredriksen, har hentet $45 millioner i en rettet emisjon til kurs 9,50 kroner aksjen. Den endte tirsdag på 10,20. Emisjonen ble ifølge en børsmelding betydelig overtegnet, og styret vil da vurdere å gjøre en reparasjonsemisjon på inntil 2,5 millioner aksjer til. Norsk Hydro utvider sin europeiske ekstruderingskapasitet rettet mot elbilmarkedet, investerer 360 millioner kroner i en ny presse ved fabrikken sin i Ungarn. Det skriver Hydro på sine hjemmesider nå på morgenkvisten. Og apropos elbil, Kongsberg Automotive melder at de har sikret en kontrakt til powertrain- og chassis-divisjonen sin vært nesten 60 millioner euro, tilsvarende av en årlig omsetning på snaue 12 millioner euro med en ikke navngitt elbilprodusent. Og så får vi til slutt ta med en aldri så liten milepæl for oljeselskapet Vår Energi. De begynner jo å vokse opp i sin børstilværelse. Nå inviterer de til sin første kapitalmarkedsdag den 16. februar i Oslo. Så det er bare å markere det i kalenderen. Vi skal få en dagens første gjest, start tilbake rett etter dette. So, you want to be successful, eh? Well, let's go over the ground rules. You need to come in early. Work through lunch. Yeah, that's a really good one. Burn the midnight oil. That's not what I meant. And keep your eyes on the market. Different market. Master the cold call. Yes, that sounds perfect. You can't be serious. And two words. Firm handshake. Firmer. Ensure you get plenty of face time with the boss. And dare I say, brown nose from time to time. This dog gets it. So come on, defy the pecking order. Here, try one. Sell your own grandmother. This is not an office. Is anyone listening? Bend over backwards. Give in to the daily grind. What's happening? And always, always dress for the job you want. I give up. Ja, det så jo lenge bra ut i går. SpongeBob SquarePants ringte i gang Nasdaq-børsen, og Smucker's syltetøy, som feirer 125-årsdag, fikk ringe inn New York-børsen. Og indeksene de suste opp på inflasjonstallene. Nasdaq startet opp 3,7%, S&P 500 2,6% og Dow Jones nesten 2%. Men det endte jo da på en blank på Nasdaq, 0,7 på S&P og 0,3 bare på Dow Jones, etter da inflasjonstallene som vi får minne om, falt da, hvis vi ser på KPI-en, fra 7,7 ned til 7,1 og har ventet 7,3. Og kjerneinflasjonen tikket også fra 6,3 ned til 6 blank. Og nå har jo Federal Reserve altså hevet renten i 4 omganger på rad med 0,75. Men i dag kan vi kanskje gå inn i en ny tidsære av Akash Sarwar i CMC Markets. Velkommen. Tror du at det blir 0,5 i dag, eller? Takk for det. Det er en bred forventning på 0,5 i dag. Ja. Og den ble egentlig enda bredere etter gårsdagens tall. Markedet priser nå ca. 80% sannsynlighet for at vi får 50 basispunkter nå. Ja. Tror du det, Karl-Johan? Det er noe annet Jerome finner på?
Nei, det tror jeg ikke. De er på vei mot det målet de har da, og det er jo altså, hvis kjerneinflasjonen var vel 6%, og den der PCE-en er på 5, ja. Så de skal over det, og da går det jo fra 4 til 4,5, og da er det bare 2,25 basispunkt til, og kanskje inflasjonen kommer litt ned, så det er jo det som jeg håper, da, at man ikke trenger å gå over 5% ja. Renten. Vi kan jo begynne å nå toppen, om ikke alt for lenge, i hvert fall i USA. Mm. Se hva som skjer i Europa og sånn. Per nå er forventningene en halving i dag, ja. Og i februar så har forventningene økt på til 0,25, ja. Og nå det samme i mars, og det gir oss en rentetopp på 5%. Ja, på ja. Så det er 4,75-5 som de opererer med de der båndene der borte. Men hvordan leste du reaksjonene på Wall Street i går da? Det var jo helt voldsom optimisme fra start, og så ebbet jo litt ut, luften gikk litt ut av ballonget. Det var en kortvarig optimisme, ja. Det var det. Jeg tenker at mye ble prist inn i november, for dette var andre målingen vi fikk inflasjon som var under forventningene. Også tror jeg nervene fortsatt er i helspenn i og med at man vet at man får Fed i dag. Og han sa jo sist det at han legger ikke sjefen i Fed, la ikke alt for mye vekt på en måling i november. Så har jeg spørsmålet om han gjør det nå. Ja. Og fremover så blir det naturligvis fokus på avmatting på inflasjonen. Men hvor høyt skal rentene? Hvor er rentetoppen? Og hvor lenge blir vi der? Og så er det jo hvordan disse ulike elementene, jeg vet meg å merke, nå var jo hvis du tar altså, inflasjonen x shelter, altså utenom kostnader til bolig, så tikker jo den nedover, men det er jo, en ting er jo tjenestesektoren, den trekker fortsatt opp, men også husleie trekker fortsatt veldig opp, energi og bruktbil trakk litt ned nå, så boligsektoren er jo fortsatt, og tjenestesektoren er fortsatt driver, og vi vet jo, Jerome Powell har vært veldig opptatt av i hvert fall arbeidsmarkedet også, og det er jo, tjenestesektoren er jo litt tricky der da for han. Så vi merker jo mer renteoppgang i Norge enn det gjør i USA. Det er jo snedig system da. Du har med at når du låser inn renten, så merker du jo ikke at renten går opp hvis du bare fortsetter å bo der. Og i og med at det viser at syklusene bunner jo da når hus og bil bunner. Så du kan angripe de to sektorene, så er det 20% av økonomien. Og da får du nedgangskonjunktur ved at du bare får folk til å utsette investeringene. Fordi kjøper en bolig, så leder det til så mange andre kjøp, og det er meglere, og det er interiør, og det er alt mulig annet. Og samme med biler, bare du får folk til å utsette disse kjøpene her, så får du nedgangskonjunktur, så vi er på vei dit. Men hvis du vil ha en raskere nedgangskonjunktur, da må du ha en systemkrise et eller annet sted, og da er det at uro mot Kina, at Kina bestemmer seg for ikke å betale noen lån, så du får bankkrise av en eller annen form. Ja. Da stuper inflasjon, og så be careful what you wish for. Altså, hvis du vil ha inflasjon ned, det kan bli mye verre. Petter Hammerud sa vel på investordagen at det nedgangskonjunktur, det begynner jo, det er alltid samme oppskriften, at man snakker om soft landing helt til man blir lei, og så plutselig skjer det noe, til slutt så lurer man på om man overlever hele greia. Ja. Så det var en ord for penger. Men jeg tenkte vi må spørre litt om dollaren, den har jo vært veldig, veldig sterk. Vi så også ganske stor utslag der i går. Ja, det underlige er at dollarsvekkelsen som vi så i går har jo til en viss grad holdt seg, samtidig som optimismen i aksjemarkedet, spesielt rentesensitive Nasdaq, har avtatt. Mm. Nasdaq var jo rett før tallene på rett under 11,8, steg til 12,2, og tilbake igjen på 11,850 nå i morges. Så futuren er marginalt i pluss, men den oppgangen som de var inne på, over 3%, den ble jo utradert. Men pund-dollar, euro-dollar, holder på rett i underkant av figur i oppgang, ser vi fortsatt nå i morges. Ja, også en veldig, apropos renter, inversjon i rentekurven, i hvert fall hvis du ser på toåringen og tiåringen i USA. Det synes jeg er veldig interessant, fordi vi var på 0,5% i invertert yield-kurve. Altså, ja. Toåringen lå 0,5% over tiåringen, hvis vi går tilbake til oktober, og nå er situasjonen 0,8, så det er enda mer invertert yield-kurve. I enda større grad så priser man da inn en mulig resesjon i USA. Ja, ja, det forteller at det er stram politikk og at det er sterk medisin, og det får noe inflasjon. Så er det jo rentemøter i morgen, er det jo rentemøter i Norges Bank, og vi får ECB og Bank of England. Men det gir jo ikke i nærheten av de utslagene kanskje som beslutninger fra Washington kommer til å gjøre i kveld. Ikke på samme måte, men det er jo sentralbankenes uke, så ja. Investorene har jo i hvert fall hos oss vært litt forsiktig inn mot denne uken her. Man ønsker på en måte ikke å bli sittende fast i noe over jul. Men klart, man ser jo mulighetene.
Og som du var inne på, i morgen så har vi begynner med sentralbanken i Schweiz, Norges Bank, Bank of England, ECB. Alle andre enn Norges Bank ligger an til å heve med en halving her hjemme, så er det jo spennende. Holder oss til en kvart, kanskje? Kanskje en kvart. Vi får se. Hva tror du? Tror du Ida Vollenbakke tar det litt lugnt? Jeg vet ikke. Hun ligger jo litt foran i kurven. Ja, men det her er politikk. Jeg vet ikke. Nei. Jeg tenkte, fikk dere med dere høringen i går med FTX i Washington? Jeg stod på tredjemølla, for det var så vidt jeg husket å bevege meg alt det på å si, for det var helt fascinerende å se altså John Ray, som leder konkursboet til Enron, som da har satt inn som sjef for å rydde opp i FTX, sitte der og det var sikkert spennende. Følge med på det. Gå prioriterte Argentina og Messi. Oi, oi, oi. Har du fulgt med på dette? Det er en helt vanvittig kryptokollapsen. Jo, bare overfladisk. Jeg har litt utfordringer med å forstå hvordan de har holdt på i den utstrekning de har gjort, med null innsyn og null. Altså, man skulle sett ansiktsuttrykket på hun ene kongressrepresentanten da han fortalte at nei, de brukte regnskapsprogrammet med QuickBooks, som er sånn for småbedrifter, til å ha en, som han sa, en multibillion dollar business. Altså det, men det var jo ikke noe bokføring, det var ikke noe styre, det er jo ingenting. Det er jo sånn, blanding av midler på kryss og tvers av dette Alameda hedgefondet med kryptobørsen FTX. Det er jo sånn i alle meglerforetak i hele verden at du kan komme deg inn på backoffice hvis du kjenner noen og får lov til å sette deg ned der og lære ting. Da. Men hvis du ikke viser at du har kontroll på ting og kan sortere ut liksom, enkle begreper så du gjør store feil, så overlever ikke du så lenge i finans. Det er en fin måte å sortere ut ting på. Og, typen virker helt merkelig. Altså, han virker alt for laid back til å kunne være bare sitte på et meglerbord med han fyren der. Sam, det virker helt utenkelig for meg. At han skal lede et meglerforetak, det er helt science fiction. Altså. Det var som en av disse representantene sa. Vi husker han, for han var den eneste i bygget som kom inn i shorts. Ja. Men er det mange kunder som har sittet i krypto og sånn, og som har fått litt sånn panikk på dette her, eller er det... Vi har marginale volym på krypto, var helt ærlig. Det har ikke vært et fokus for oss. Vi har etter hvert tilbudte, men det utgjør en promille av volymene våre globalt. Ja. Det blir spennende å følge. Tusen takk skal du ha, Vakas, fra CMC Markets. Vi skal snakke fly og høre hvordan arbeidet går i Norsk Atlantic med å forberede seg til sommeren 2023. Vi er tilbake med Bjørn Tore Larsen rett etter dette. Babra, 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 babra! Aksjeskolen! Årets julegave, mine damer og herrer, hvor dere kan ta samfunnsansvar og investere pengene deres og gå på børs uten å tape dem. Og Roger Berntsen, er ikke dette her veldig bra å stå her nå og lage vesen? Jo, definitivt, og spesielt i kulla. Det er ingenting som varmer bedre enn Alex Rosén med en ropert. Årets julegave, Aksjeskolen, med Roger Berntsen og Alex Rosén! All right, everybody, come to daddy right now. Jeg babler på, vet du. Neste gjest frister amerikanere med flybilletter direkte til Oslo helt ned i $179. Og da er det kanskje ikke så rart at man kan fly hit billig når det er London og Berlin som frister. Men det er kanskje det som frister mer enn Oslo, Bjørn Tore Larsen i Norsk Atlantic. Velkommen! Takk for det.
Jeg skal komme tilbake til det, for jeg har lest litt i trafikkrapportene, men jeg tenkte jeg må begynne med denne emisjonen som dere kjørte i høst, 300 millioner kroner, som jo du var villig til å ta veldig mye av, 2/3 faktisk. Og det var jo da for å sette inn penger i dette britiske datterselskapet som dere har etablert, fått lisens på for å kunne fly fra Gatwick til USA, som selvfølgelig blir en helt essensiell del av satsingen fremover. Dere har jo skrevet i rapporten at dere hadde oppkapitalisert dette datterselskapet, men informerte dere egentlig investorene om at dere også trolig ville måtte hente mer penger som følge av dette her? Jeg kunne ikke finne noen kvartalsrapporter. Nei, vi var jo egentlig ikke klare over dette kravet fra britiske myndigheter før helt på slutten av løpet når vi etablerte ASEAN. Og dette er egentlig et krav som ikke vi har hatt mot andre selskaper tidligere. Og vi reagerte litt på det, og vi har gått mange runder med myndighetene for å prøve å unngå dette særskilte kravet vi fikk. Men svaret er at de kommer til å kreve dette fra alle selskaper som etablerer seg i Storbritannia fremover, og det skyldes at de har veldig dårlig erfaring med selskaper som har gått konkurs, etterlatt seg mange regninger ubetalt, og ikke minst mange forbrukerkrav. Så de var ufravikelige på det punktet, og vi anså ikke at vi måtte inn med mer penger før vi var egentlig ganske langt ute i dette løpet. Og jeg synes det er fryktelig leit at vi måtte gjøre det, for hadde trafikktall eller bookinger og inntekter vært litt høyere, så hadde vi også sluppet det. Men vi måtte være sikre på at vi hadde god nok margin til å komme gjennom en vinter. Og vinteren blir tøff, det har vi klart tur på. Hvor tøff, det vet man ikke helt før man er ferdig med den. Men nå begynner vi å se lys i tunnelen, og også på bookingtall ser vi det er veldig sterke tall. Og vi ser at det er mange som fortsatt vil reise til tross for restriksjon. Det som kanskje ikke er så populært, dessverre, det er Oslo. Til og fra Oslo, der synes vi fortsatt det er for dårlig tall i forhold til hva vi hadde forventet, men til de andre destinasjonene våre så er det veldig bra. Men bare sånn, for at i dette britiske datterselskapet så må dere jo da, altså dere kan ikke røre de pengene i resten av konsernet, det må på en måte bli i selskapet. Dere endte jo første halvår med nesten 106 millioner dollar i likviditet. Så det er jo på en måte da en betydelig sum når dere har over da 40 millioner dollar i dette selskapet, men kan dere bruke det som arbeidskapital i den britiske virksomheten, eller må de på en måte bare stå som et slags sånn depositum på en konto låst og på en måte inaktive midler? Nei, heldigvis så trenger de ikke det. De kan brukes i det britiske selskapet, både til drift når vi kommer dit, men også til oppstart. Men det er ringfenced for det britiske selskapet, så vi kan ikke bruke det i øvrige deler av virksomheten. Og det er det som har gjort at vi har fått behovet for disse pengene i tillegg. Ja. Jeg er jo opptatt av markedsføring. Jeg skrev jo en side om det i en kommentar oppdaget til at det var halvparten av prisen til det neste laveste. Og det er jo veldig sterke tradisjoner, for amerikanerne reiser jo med amerikanske selskap, og britene reiser med britiske selskap. Men unge og de som er veldig prisbevisste, de går jo etter priser. Masse college-studenter, Upstate New York, Syracuse, Buffalo, og, ja, Rochester, og de kan ta en JetBlue-fly ned til JFK og hoppe med dere, og kjøre opp, så jeg regner med at det kommer til. Så hva gjør dere for å nå disse prisbevisste studentene? Hvordan legger dere opp markedsføringen for å nå disse her på en effektiv måte? Det er et veldig godt spørsmål, og du har helt rett. De som ikke har lagt seg til gullkort andre steder, de er jo kanskje den fremste brukeren hos oss, men vi ser veldig mange som er etablerte reisende som også prøver oss, fordi vi har gode priser og fordi vi har direkte ruter til de stedene de ønsker å fly. Og i begge tilfeller så når vi de delvis gjennom reklamekampanjer ved at man targeter digitalt de som søker på at de skal ut og reise. Og da kommer det da opp i, hvis man går på Finansavisen i Norge for eksempel, så kommer det opp en reklame for oss, og tilsvarende i USA eller andre markeder, og også i sosiale medier. Men vi prøver å gå utover det. Vi har målrettet kampanjer. I Norge har vi hatt en liten brand awareness-kampanje, kommer til å kjøre det samme nå i USA. Og det aller viktigste markedet vårt, det er USA. Norge er bare en bitte liten del av virksomheten vår, og vi trenger strengt tatt ikke å fly her i det hele tatt for at vår forretningsmodell skal lykkes. Egentlig så er vi bedre satt opp til å fly direkte mellom store byer i Europa og USA.
Men USA er det største markedet vårt. Det som er bra med amerikanerne, de er veldig reiseglade om dagen. Dollaren er veldig sterk, og Europa er blitt destinasjon for harihandel og billige ferier. Så vi kommer til å bruke mye av vår markedsføring fremover mot det amerikanske markedet. Og New York er det viktigste området. New York er største byen vår. Så vi regner oss vel så mye som et New York-basert selskap som et London- eller Oslo-basert selskap. Og kan vi komme fram til universitetsmiljøet for eksempel, så får du mange i den gruppen reisende som vi har som målkunder. Så det jobber vi aktivt og bevisst mot. Men Bjørn Tore, de som så på TV i går kunne jo se en glisende Boeing-sjef, Dave Calhoun, stå på, utenfor fabrikken sin i Sør-Carolina, for han hadde akkurat solgt inkluderte opsjoner av 200 Dreamlinere og 100 Maxer, var det vel, til United, den største flyordren i amerikansk historie. Men vi vet jo at mange av disse amerikanske flyselskapene, de har ikke nok fly, de klarer ikke å få tak i nok piloter til å mette all den etterspørselen og reiselysten som du er inne på hos amerikanerne. Gir det dere et lite pusterom ved at da amerikanske selskaper fokuserer mindre på ruter til Europa og mer på kjernerutene sine internt i USA, eller? Nei, amerikanerne har, spesielt United, da satsa veldig internasjonalt, og United har vel flere flyvinger til Europa nå enn de noensinne har hatt, så det er knallhard konkurranse. Det er to gode ting å si om det. Det ene, det er at de har høyere kostnader enn oss, ganske mye høyere kostnader også. Og de er ikke der primært for å selge billige billetter. De selger dyre billetter og kommer unna med det. Det synes jeg er veldig bra for vår del. Og det andre det er at mye av kapasiteten som normalt går til Asia den, og Sør-Amerika, den har gått til mellom Europa og USA over Atlanteren, fordi der har restriksjonene vært mindre og det har vært lettere å få ruter. Når Asia nå åpner opp, mye av Asia har åpnet opp, nå ser vi Kina begynner å åpne opp, og når det skjer så kommer mer kapasitet til å gå til Asia igjen, så det kommer også til å være positivt for vår del, for vi skal ikke fokusere på Asia, sier ikke at ikke vi ikke kommer til å ha noen ruter der om vinteren kanskje, men hovedfokuset vårt er Europa og USA, så vi tror dette er bra. Og det tredje som er bra, det er jo at det er jo bare to flyfabrikker i verden som kan lage langdistansefly. Og Boeing har nå fått en kjempeordre, som de er utsolgt i lang tid fremover. Og i tillegg så blir det sånn at de kommer til å slite med å øke produksjonen. De produserer to fly i uka nå, og kommer til å øke til tre fly i løpet av 2023. Og så har de nesten 100 fly som de skulle ha levert de siste årene, som ikke har fått levert enda. Så de har en skikkelig backlog, og det er veldig bra for oss som allerede har langdistansefly, som er så moderne som drivlandene er. Og det er veldig populære fly. Ja, de har nesten 500 ordreboken fra før, så det er nok å ta. Men dere har jo tatt noen grep nå for å komme dere gjennom vinteren til denne, det som i hvert fall ser ut som kommer til å bli en veldig viktig, nesten sånn make or break sommersesong for dere da neste år ferdig med pandemien og alt mulig. Dere har jo leid ut da 5 fly, 4 av de er leid ut til 50, går vel ut nå, av en flåte på 15. Men jeg ser dere har også begynt med charter. Er det noe dere, altså hvor stort blir det, og kommer det til å være noe dere skal drive med på sikt, eller er det et slags sånn midlertidig tiltak nå for å tjene litt ekstra penger og leie ut fly til forsvar og andre? Ja, nei, det er langsiktig tiltak, men vi har egentlig to sesonger, og de er sort-hvit. Vi har sommeren, da fyller du flyet, og det gjelder å sette prisen riktig, så du får mest ut av den. Men der, om sommeren så har vi tre gode produkter. Det ene, det aller viktigste, det er fritidsreisende, som skal besøke venner og familie eller reise på ferie. Det andre, og der er det en pris som teller, men også det at du har direkte ruter der vi flyr. Det andre, det er forretningsreisende. Vi er i ferd med å forbedre forretningsproduktet vårt, så det kommer til å bli skikkelig bra og veldig konkurransedyktig, både på pris og på kvalitet. Og det tredje, det er da cargo, det er year-round commodity, og det å ha ruter hvor du kan fylle buken er også viktig når du flyr et så stort fly som en Dreamliner. Men om vinteren, der er det krevende. Der er det mye dårligere belegg på flyet. Det er kostnadene dine er jo i prinsippet de samme. Og da er det viktig at du finner måter å enten redusere tap, eller kanskje til og med greie å tjene litt penger om vinteren. Det er målet vårt. Men da må du inn i andre markeder. Så det å charter ut fly til selskaper som har høysesong når vi har lavsesong, for eksempel, det er del av strategien vår for vinteren neste år. Og det å charter ut sånn ad hoc charter som vi har gjort til Forsvaret og andre etter hvert nå,
det er også en del av strategien å ha litt kapasitet ekstra, sånn at ikke vi flyr halvtomme fly og taper penger på det, men at vi heller har litt ekstra kapasitet, så vi kan tjene penger når disse mulighetene oppstår, og de oppstår alltid. Men da er det som du sier, da er det ruter til Asia, så hvor er det dere kan få brukt disse flyene om vinteren da? Ja, vinteren fra spesielt fra UK, så er Karibien veldig populært, og det står nok på ruteplanen for neste år, og fra Europa for øvrig, så er destinasjonen som Bangkok veldig aktuelt. Bangkok, Thailand er populært. Altså, vi skal inn i de store markedene, vi skal ikke selv skape markeder og bruke krefter og penger på å stimulere det, men heller gå inn og konkurrere om de store strømmene som allerede er. Det er veldig viktig å... Norwegian hadde vel en rute til San Juan og fikk vel problemer med å få business fra cruiseskipen fordi du ikke var en del av en allianse. Så det er jo veldig mye til cruiseskip og sånn, så man må jo være litt forsiktig slik man vet, ikke gjøre de samme feilene som Norwegian gjorde. Ja, nei, det er mange som har gjort feil og sikkert mye riktig også, men det vi gjør hvis vi flyr til Karibien, det er gjerne de store strømmene, altså der hvor det er veldig mange passasjerer, så er det at vi allierer oss med turoperatører som kanskje dekker halve flyet, og hvor resten er alle direkte billettsalg til kunder. Så du er nødt til å ha samarbeid enten med cruiseoperatører eller andre turoperatører, hvis du skal gå til den type reisemål. Ja. Og av og til kan du leie ut telefly også til turoperatører, for det er det interesse for. Laksefilet er jo populært i USA, og dere har vel økt prisen på... per kilo også. Er det 20 tonn dere fyller i buken, en trailer med laksefiléer det tar, eller bruker dere hele flyet også av og til? Vi bruker ikke hele flyet, men vi har hatt over 35 tonn laks i buken, og det er veldig godt betalt, Gustav, ennå. Og det har vært med på å kompensere litt for litt dårlig trafikktall ut fra Oslo spesielt, og laks og kongekrabbe har vært kjempepopulært å ta vestover, og det har også vært veldig godt betalt. Kongekrabben, og spesielt levende kongekrabbe, betaler kjempegodt, og amerikanerne er glad i det. Men problemet er da tilbake igjen, når du skal den andre veien, så er det ikke så lett å få godt betalt last, og hvertfall ikke så mye av det. Men hvor mye, som hvis du ser på, for dere har jo skrevet at fyllingsgraden er betydelig lavere ut fra Oslo, og du har kritisert da regjeringens økning i flypassasjeravgiften som i hvert fall ligger på bordet. Ja. Også, men vi ser jo, nå får vi se hvor SAS lander da, men det ser jo ikke ut at de har tenkt å trekke seg ut langdistanse fra Norge til USA. Tvert imot, de har jo et par sånne A321 long range som er litt mindre langdistansefly som skal betjene blant annet JFK og Boston. Vi ser jo Finner blir jo tvunget til å satse mer på Nord-Amerika når Sibir-korridoren er stengt, og de har jo prøvd seg fra Arlanda, og kan jo være at de plutselig prøver seg fra Oslo til USA også. Hvor mye plass har du egentlig å operere på Gardermoen nå fremover? Blir du tvunget over Nordsjøen til Storbritannia? Altså, Oslo er en lite marked, og vi ser allerede at det er nok kapasitet fra Oslo til New York, for eksempel. Og det er ikke noen poeng å slåss til siste krona i det markedet hvis vi tjener mye mer penger et annet sted. Men når det er sagt, vi mener at dette er en unik mulighet for norsk regjering til å være med å skape et eventyr. Da snakker jeg ikke norsk, men jeg snakker Norge som destinasjon, hvor vi kan frakte amerikanere til Norge, og de kan besøke Norge en dag eller to eller en uke, legge en veldig mye penger, og de kan reise videre ut til Europa med Norwegian. Norwegian er vår partner i Skandinavia, og vi har ambisjoner om å utvikle et enda bedre samarbeid til glede for passasjerene med Norwegian, sånn at vi kan frakte både europæere via Norge til USA, og vi kan frakte amerikanere via Norge til Europa. Vi ligger ideelt an og har et kjempebra produkt og en fantastisk destinasjon. Så det at regjeringen nå setter opp langdistanseavgiften med 50%, det er skitt seg selv i foten. Da sparer du, da tjener du kanskje 2 øre et sted og taper 2 kroner et annet. Jeg fatter ikke at man kan ha den type politikk, for jeg er helt enig, men at vi kan være med å skape et reiselivsprodukt som hele Norge har gledet av, det er helt overbevist om, og da spesielt hvis man gjør det i et partnerskap med et selskap med Norwegian. Har du nå de pengene du trenger for å komme deg nå til neste sommer? Dere får selvfølgelig mye hjelp av at dere har Power by the Hour også denne vinteren. Det blir vel den siste vinteren likevel.
Eller kan, må investorene legge inn en kalkyl om at dere kan måtte hente mer penger? Nei, vi tror ikke vi trenger å hente mer penger. Denne bransjen er uforutsigbar. Det er mange ting som vi ikke vet enda. Bookingtall for resten av vinteren. Vi ser at det er veldig bra indikasjoner. Vi ser det veldig bra nå, men vi er avhengig av å fortsette med det. Vi er avhengig av at oljeprisen ikke går i vær igjen. Altså, den type ting kan vi jo ikke ta for gitt. Men som ting ser ut nå, så ser det greit ut. Ja, for jeg tenker dere har jo tross alt tatt ned kapasiteten ganske mye i vinter, rett og slett for å altså, tilpasse trafikken og få ned cash burn mest mulig. Ja. Så dere har vel en viss idé om hvor mye dere brenner hver måned frem til påsketuristene flokker seg ombord? Ja, det har vi. Så, som sagt, så ser det veldig greit ut nå hvis ikke det kommer uforutsette ting, at et eller annet sjokk hindrer folk i å reise, eller at kostnadene våre går i været, for eksempel som følge av oljeprisen fortsetter å gå opp. Nå har den jo kommet ned på et mye hyggeligere nivå enn den var, men jeg er ikke klar om å slå oljeprisen videre, så sånne ting må man selvfølgelig ta inn i. Får dere hedget noe i det hele tatt, eller? Nei, vi har ikke gjort det, og det har ikke vært en del av strategien vår heller. Vi har de mest fuel-effektive flyene, og det vi ikke ønsker å gjøre i hvert fall, det er å låse inn et tap. Så skulle oljeprisen komme veldig lavt ned, så er det jo absolutt ting vi må se på. Men på dagens nivå så har vi ikke følt at det er aktuelt. Veldig bra, Bjørn Tore Larsen i Norse Atlantic. Tusen takk for at du var med oss fra Norse HQ, får vi si, i Arendal. Tusen takk skal du ha. Ha det bra. Salget. Vi er straks tilbake rett etter dette. Tilbake. VLCC-raten er nå oppe i $56,000 ifølge DNB Markets. Raten er dermed kommet opp fra bunnen vi så på 43,000 litt tidligere. Det er jo heller ikke så lenge siden vi stod over 100,000 da i slutten av november. Elliptic Labs har signert en lisensavtale med en PC-produsent i topp 3-sjiktet, som de kaller det, om sin AI Virtual Smart Sensor, som gjør at to av de tre største produsentene nå er kunder av selskapet, opplyser de i en melding. Og så får vi også nevne NR Geia, dette storselskapet som vi hadde besøkt av litt tidligere i uken, er jo nå på børs. Debuterte i går, endte opp litt over 12%, 3,12 kroner. Markedsverdien er dermed på en snaue 370 millioner. Så får vi ta med JP Morgan da, som har regnet litt på Hydro, tar opp dekningen igjen der. Investeringsbanken anbefaler å selge Hydro og sette kursmålet til 64 kroner i aksjen, ble sist omsatt for 73,72. Og så har vi Kitron, som hadde kapitalmarkedsdag i går. Sparebank 1 Markets gjekker opp kursmålet litt grann, fra 25 til 27,50. Gjentar sin kjøpsanbefaling. Aksjen ble sist omsatt for 26,20. Som vi fikk med oss i går, så har da selskapet et mål om å nå 10 milliarder kroner i omsetning i 2027. Og så er det MPC Container, som Fearnleys Securities har regnet på. De kutter kursmålet fra 32 til 24. Gjentar sin kjøpsanbefaling. Aksjen endte i går på 18,90 og toppet på en 32 kroner i april. Så har DNB Markets kommet og oppjustert kursmålet litt på TGS nå, fra 130 til 150 kroner. Gjentar sin holdanbefaling. Og på seismikkselskapet PGS kutter de fra 4 til 3 kroner og gjentar sin salgsanbefaling. Det kom frem da i en oppdatering nå for ikke lenge siden. Og de tror da at risikoen er på nedsiden for at seismikkbiblioteksalget og veksten i multiklient for 2023 altså skal slå negativt ut. Norse Atlantic opp et par prosent i dag. Kongsberg Automotive, som meldte om en ny kontrakt innen elbilsegmentet, opp en halv prosent. Northern Ocean
ned en 4,9 etter emisjonsnyheten. Ligger nå på 9,70 med en emisjonskurs da på 9,50 blank i riksselskapet til Jon Fredriksen. Hovedindeksen er ned 0,3%. Oljeprisen fortsatt over 80 dollar fatet her hjemme. Det var det vi hadde for deg i denne omgang. Børsmorgen er tilbake igjen 08.55 i morgen. Da får vi hjelp av Paul Ringholm til å fordøye rentebeslutningen i USA. Økonominyhetene får du 14.30 i dag, og da får vi besøk av sjeføkonom Ellen Bakken i Offshore Norge, som har med seg en rykende fersk investeringsprognose for norsk sokkel. Siste nytt og Fed-nyheten klokken 20 i kveld får du på FA.no. Ha en riktig god børsdag alle sammen. Takk for nå.